vi videre til Maren. Og forrige lørdag så kastet hun seg inn i hiphopdans og hanket inn tre åttere fra dommerne. Ja, den som ikke våger, ikke vinner, vet du. For den som gevinsten er høyest, så ja, du, dette skjønner du. Ja, skjønner akkurat hva du mener. Akkurat som da Maren valgte å satse på hoppkarrieren og flytta hjemmefra da hun var bare 15 år. Men du kan se meg i øyeblikket som forandrer alt. Og da er mitt spørsmål hvilket øyeblikk som forandrer det livet mitt, og hvorfor det ble det? Nei, det var når jeg flytta til Lillehammer for å satse på skihopping. Jeg var 15 år. Det var jo noe som var helt nytt for meg. Jeg måtte bo for meg selv. Flytte hjemmefra. Det var jo veldig tøft for foreldrene mine at jeg skulle flytte ut i så alder. Da endret jo livet mitt seg ganske drastisk. Når jeg flyttet så følte jeg at jeg liksom offret alt da. Da blir du jo fort voksen. Egentlig så hadde jeg ikke lyst til å flytte i det hele tatt, for jeg hadde lyst til å være med vennene mine og dem jeg kjente til da, og spille fotball og liksom ha det moro. Så jeg tenkte at det var nå eller aldri, og det var all in. Jeg er veldig glad for at jeg gjorde det når jeg ser alt jeg har fått oppleve i ettertid, og alt jeg har klart å oppnå. Men ja, vi tar utfordringen hver uke, og vi jobber veldig hardt, så det var moro å få jobb for gjort. Ja, vi får høre hva Merete synes. Ja, det er jo fantastisk, de kontrastene som er fra uke til uke. Og du var så kul i hiphopen, og du var utrolig elegant og vakker her i denne Slowfoxen. Men jeg savner litt mer, du er nydelig. Jeg ser at du har et sånt arbeidshjernshode. Du jobber og utvikler fra uke til uke. Jeg savner noe mer substans og hold i ryggen din. Jeg savner noe mer at du jobber sidelengs sånn. Jeg savner litt lengre linjer i armene. Det var vakkert, men det manglet litt på dansen for meg. Trine? Jeg tror ikke mange er klar over hvor vanskelig det er det du gjør i den med slowfoxen. Den teknikken og det fotarbeidet du leverer i dag, det var veldig, veldig bra. Og så kan jeg være til dels litt enig med Merete, at hvis du da klarer å få plantet det videre oppover, fordi nå har du liksom lagt grunnmuren, nå skal du bare fortsette å vokse på den grunnmuren og få det helt opp og helt ut i riktig holdning og alt dette her. Men dere, det er vanskelig teknisk det hun har vært i dag. Bra, Maren! Du er en tekniker du, altså. Ja, jeg er det. Det er mye teknikk i skihopping også, så det er jo helt annerledes. Men veldig morsom da, så har jeg kostet meg, så... Og du satsa jo alt, og gikk for drømmen, rett og slett. Hva vil du si til alle der ute som sitter med en drøm, og som kanskje tenker på om de skal satse? Er det verdt det? Ja, altså, du må bare tro nok på det. Hvis du gir opp, så får du i hvert fall ikke til. Så det er bare å holde på. Så jeg vet det er mange 15-16-åringer som sitter og ser på det her, kanskje, og som går på NTG i dag, som kanskje skal ta det samme valget, så jeg anbefaler dem om å bare stole på drømmen. Det er veldig bra, stole på drømmen.
som drømmer om å satse Maren alt i Skal vi danse. Hun trenger gode dommerpoeng, og de kommer her. Trine Deli Kleve. Sterk opptur i dag. Morten Hegse. Jeg synes du er så flink. Åtte. Merete Mørk Linjære. Syv. 23 poeng, Maren, hva tenker du det i dag? Jo, det er kjempefornøyd. Jeg kjente mye å gå på, men altså, nei, vi jobber på. Og jeg vil bare videre, så folk må stemme. Vi må stemme for å få Maren ut av en eventuell duell i kveld, for det ønsker han takt ikke. Så vil dere ha Maren videre. La oss slippe vår duell i kveld, så stemmer dere på tallet 11 til 26. 400. Stor applaus til Maren og Fili.